Hola amigos, og velkommen til en ny videoblogg. I går reiste vi hjem til Spania med et flyselskap som jeg aldri har tatt før. Velling heter det. Det er Spanias mest, eller Europas raskest voksende flyselskap. Og det var en ganske behagelig reise. Abroche el cinturón, mantenga la silla en posición vertical y la mesita plegada. Asimismo, verifique que los artículos pesados, botellas, ordenadores portátiles apagados y dispositivos electrónicos que no sean de mano estén bien colocados y asegurados. Este Airbus A320 tiene 8 salidas de emergencia, 2 puertas en la parte delantera, 4 ventanillas de emergencia. Det eneste vi savnet ombord, det var wifi, men savnet er jo ikke så veldig stort, for det verker så utrolig dårlig det som Norwegian har. Det var en kort mellomlanding i Barcelona på veien. Vi har tatt den på et hotell i Østre bydel av Sevilla, som heter San Pablo. Et ganske bra hotell, om man så må si. Et konferansehotell, men veldig bra til å være det. En ting som er veldig typisk spansk, det er alle disse avslutter byggeprosjektene du finner rundt omkring i hele landet. Og Sevilla er ikke noe unntak. Det skulle sikkert bli et konferansehotell til, for det er det der er mest av i denne bydelen. Men finanskrisen har vel gjort at det har blitt færre konferanser. I går så føyk vi jo med Welling ifra Sola til Sevilla via den der byen som vil melde seg ut av det gode samfunnet, via Barcelona. Men nå er vi altså her i Sevilla. Hotellet ligger litt øst for Sevilla, sentrum. En plass hvor folk flest bor. Her er det mye boligblokker. Rett og slett ikke noe særlig trangt, altså. Det er mange, mange, mange dårligere strøk i Sevilla enn dette. De er gjerne ikke verdens fineste, disse blokkene. Men sammenlignet med det, som jeg tidligere har sett på i nærheten av Carrefour, så er ikke dette gale i det hele tatt. Og det er mye grønt. Egentlig ganske mye grønt her. Det ser ikke så galt ut dette, nei. Det blir gjerne ikke akkurat her de største severdighetene i Sevilla ligger. Men jeg tror det må være en ganske greie plass å bo på. Og så tar de hundedritt seriøst. Hvis det er hunden din driter, og du ikke plukker det opp, får du 120 euro i bot. Så jo da. Jeg synes jeg for så vidt var en god idé. Det er jo fornuftig å ta opp dritten. Nei, jeg tror dette er en greie plass å bo i. Mye, mye billigere enn inne i sentrum. Og så er vi egentlig ikke mer enn 6 kilometer fra sentrum. Så det er ikke noe problem å gå, eller sykle hvis du vil det. Ja, det er første gangen vi driver og trasker rundt i Østre bydel i Sevilla. Og der er det jo en del ting som skiller seg ut i forhold til midt i sentrum. Her får du en herre med cerveza.
eller fem flasker og en middagsporsjon med poteter, sterke poteter til 5,50. Nei, det lønner seg å ta turen til Østre Bydel, det ikke noen tvil om det. For her det billigt. Jeg tror ikke det siste gangen at vi i Østre Bydel av Sevilla. Rett og slett utrolig billigt og bra. Og så det faktisk ganske åpent også, altså. Det ikke noen sånn enorme trengsel. Jeg gidder ikke reise meg opp, for det så få som ser dette her, men dere får et visst inntrykk. Det var faktisk så ok at vi har bestemt oss for å være der en dag til. Så får vi lage litt video fra Sevilla i morgen. Dette får holde for i dag. Det var i hvert fall en kjekk opplevelse det å se hvor bra det var i Østre Bydel. Det var veldig uventet. Nå det riktig nok bra på Storhaug også, altså. Men de aller, aller fleste byer har et Østre Bydel som ikke er alt for bra. Så Stavanger og Sevilla er vel kanskje unntaget det da. Vi snakkes. Ha det bra.